just start packing it onto my Wow, nose. jeg tror faktisk ikke jeg har sett så mye blush med person i hele mitt liv. Tjena folkens, og velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Kristian, men alle kaller meg Til, så bare kall meg Til. Helt siden DOJA CAT kom ut med sminkerutinen sin på Hvor sin YouTube-kanal, så har dere spurt meg, Til, når skal du reagere? Og jeg tror den har vært ute i ganske så mange måneder, og så har jeg bare glemt det. Og hvis dere for en eller annen grunn ikke vet hvem det er, så er det praktisk talt skaperen av alle TikTok-sanger. Men til mitt eget forsvar, så har jeg faktisk hørt på DOJA CAT siden i hvert fall 2017. Så som vanlig så har jeg ikke sett videoen, og det har faktisk vært ganske vanskelig å ikke se den, ettersom det har vært ute en stund, og jeg visste at jeg kom til å reagere en eller annen gang. Så jeg klikket meg ikke inn med vilje. Så hvis jeg valgte å bable, så kan jeg egentlig bare starte og reagere på 3, 2, 1. Endelig ser jeg bare. Da søker jeg på DOJA CAT Vogue. Og der har vi den. Jeg har ventet 7 måneder. 7 måneder har jeg ventet. Jeg skulle gjort det tidligere, men nå er tiden inne. Hun ser så bra ut i tømmelen også. Hey Vogue, it's DOJA CAT. Hello. I'm about to show you a look that I do pretty often. Okay. It's like my e-girl, like sickly look, where I look like I just woke up and blew my nose and I have pneumonia. So let's do that. I'm gonna start with skincare, a face wash, and I use Tatcha. Get all that night mask on. Hudpleie også? I'm doing this exfoliating powder. My hands are a little wet, so it kind of turns it into a paste. Okay. All right. Forhåpentligvis gjør den ikke det så ofte. Michelin man, that's a good thing. I do this like twice a day. DOJA. Mekaniske skrubber, eller fysiske eksfolieringsskrubber, det i seg selv er ekstremt hardt mot huden. Og hun gjør det 2 ganger om dagen. Og selvsagt, det finnes sensitive mekaniske skrubber, men sånn som det hun bruker, det er praktisk talt sand som man blander inn for å skape en slags paste. Det har det saker. And after this, I dry my face off. Okay. And I make sure it's super dry. So I use this peel. I don't use any other peel. Skin Ink Pure Revival Peel. And I let it kind of like sit there for like 5 seconds. And then I start to go in circles around my nose first. My face comes off. It's like a horror movie. Rinse Mange that tror off. at de små klumpene som kommer er hud. Og ja, litt av det er det. Men mesteparten er bare produkter som skrumper seg opp. I do witch hazel. Kind of prepare it for everything else. It's kind of like a base. I put a base after the base. So this is an essence. I do like a few drops, but it's very watery. And then you just rub that around. When you slap your face, you're bringing kind of the blood to the surface. So then after that, you do a serum. Hvis du lurer på hva en essence gjør, så er det på en måte et slags tynt serum toner av noe slag, som får all hudpleien til å synke dypere inn i huden. One of those. Ikke nødvendig, men effektivt. Crazy. Then after I do my Så ikke serum, med I do serum? my eye cream, like that much. Og så en øyekrem. Hun skal jo snart inn med sminke, så oi, You're supposed to ganske be harde. pretty gentle, but I'm not. I use it as a lip balm. After that, my cream, boom, I use my nail. So what, like? Tatcha og magasjen fuktighetskremmen. Det minnet meg på. Jeg må kjøpe deg det. Sunscreen, take it. Solkrem? This one evaporates really Flink! nice. Put that on. And pat Brukte it ikke in. nok da. Put an oil. Skal vi se. It's really nice. Det som er så irriterende med solkrem, er at man må bruke så sinnssykt mye for å ha full effekt og full beskyttelse. Put an oil on top of your moisturizer. It holds it down all day. Like a 1, 2. Jeg vet ikke hvordan olje fungerer med solkrem, men i hovedsak så skal oljen gå til slutt for å virkelig låse alt av fukt du har påført før. I learned about skincare being on the internet a lot and watching pretty much this. My next favorite thing in the whole world, Burt's Bees cleansing oil. This works better than anything I've ever tried for my beauty blender, and I put it on my beauty blender.
en ansiktsrens for å rense svampen. Just keep going like this, right? Over the sink. I mix it with water. First, with my makeup, I color correct. I take this concealer brush. Jeg har en liten følelse at dette her kommer til å se ganske bra ut. Fordi de bildene jeg har sett av Doja, der hun har gjort sminken sin selv, så har hun sett superfin ut. Så gled meg. I go in to this color corrector. This is by Becca Cosmetics. And then I start to go over my Den fargekorrigereren er egentlig ment for lyshudede. Så hvis du kan se, så gir den ikke noe varme. Og det er jo det fargekorrigering, spesielt for hennes hud, er nødt til å gjøre. Hun tenker å korrigere de mørke ringene under øynene. Og hun bruker en kald tone, så poenget er på en måte borte. Det som er jo dette man skal gjerne bruke en varm tone til å fargekorrigere, slik at den kalde tonen under, altså de mørke ringene hennes, blir korrigert. Nå kommer de nok ikke til å bli korrigert. Hun skulle nok hatt, ja, hun er ikke så mørk faktisk, så jeg vil si en ferskenfarget concealer. Ja. I do my foundation next, and I Gjorde ikke så mye der. 2 pumps of that, but then I do it across my cheeks, and then I just make sure I get it all over. Dere har spurt meg hva jeg synes om The Fenty I just Foundation. keep building, Og depending on how I feel. I den go funker around. ikke for meg. Jeg skjønner ikke hvorfor. Jeg prøvde den So I så put mange ganger. concealer. I use Fenty. Fenty Concealer, den har jeg brukt før. A little bow Den er ok. in my eyes. And then I do a little soul patch, like a villain, like a Disney villain. Det er absolutt ingen grunn til å påføre det sånn, men I love it. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke ha gøy i sminkerutinen deres? Next step, this Laura Mercier powder is my daddy. So I Laura go in Mercier? with my sponge. So then I put that right Er det den originale Laura Mercier? just in the center. And I make sure that all of this is blended under here because I do have fine lines. This fluffy eyeshadow brush, like a blending brush. And then I... Oh my gosh, queen! Hun tar og påfører setting powder akkurat i underpartiet av øyet med en kost. And then I take this. Jeg trodde hun skulle gå inn naturlig, fordi da gir det jo mening å bruke kost. Men ettersom hun bruker såpass mye produkt, så kunne hun bare fortsette å bruke sampen. Men And I brush it. I flick it. This isn't necessarily baking. It kind of is. ja, jeg vil It's si like a det. mini bake. Selv om hun lot nesten ikke pudderet være på i det hele tatt, så, Just put that down. så setter hun resten av ansiktet igjen. Så hun baker bare de underpartiene der hun har linjer, og vil sette I sminken take godt. this and I get a lot on my beauty blender and I just... Ja. Hun lysner også, ja. I just baked and you can see I created a cheekbone. I always contour with bronzer. And then I go under my chin, take it down. Hun påførte også litt My på nose, but I kjeven. start from here, create that shadow. I blend this out. Next, Hun bruker I altså en do kremkontur. my blush, and I just swirl it around. Og så Okay, I pudder. get a lot on there. Men, brukte hun en krem, eller var det? With bronzer. Yeah, this is like every day for me. Å nei, And I go under. oi, da er hun ganske hardhendt med den bronzeren. Jeg trodde virkelig at det var krem, så hun skulle blende ut det. Like a shadow. Take it down. Next, I do my blush, Hun skal and I just påføre swirl it blush. around. Er det NARS Orgasm? Eller nei, det er NARS, men en litt mer intens farge. Det som er nå, er jo det at dere kan se hvordan teksturen i huden hennes kommer frem, ettersom at hun var såpass hardhendt med konturen. Og jeg vil tro at hun helst ikke ville at det skulle skje. Man er ikke nødt til å dekke akner eller noe ting. Definitivt ikke. Jeg tenker bare at når man først går inn med en foundation som Fenty Beauty, altså Pro Filter Full Coverage, så vil jeg jo tro at hun har lyst til å dekke litt, ikke sant? Jeg hadde ikke sagt det hvis hun hadde brukt en Tinted Moisturizer. On there too, because I like a lot. Tap it off, and just work on the edges. And I Og nå bring presser my hun det, blush i stedet for å because I like a ta high og cheekbone. dra. I always make sure it's higher than lower, because you can go like this and work down here, but that'll bring your face down and make it appear older and longer. But if you work it up, you're kind of creating your own apples. Jeg vil ikke si at man ser eldre ut med blush på kinnene, så her må jeg faktisk si meg helt uenig, og si at man ser faktisk yngre ut med blush lengre ned, fordi man får frem kinnene. Og jo mer
fett man har i ansiktet, jo yngre ser man ut. Så, I du vet, remember babyfett. being on Pinterest. I didn't even Hun know har jo what tatt this blush girl was. ganske langt ned, da. Tumblr. Det er jo her. Like, super cute, and they had like looked like they were sick, but it was like intentional. Like you could see they were wearing a lot of makeup, and I like fell in love with that. So I bit that, and now I do that. I just start packing it onto my nose, and I scrub it. I scrub my nose pretty much. And what happens? It fades during the day. It doesn't look as pink. Sant. But I just work that into my face, and then I like to get a little bit on my lips. Hun liker blush, ass. And then I take a little bit Same. onto my eyelids because I watched an episode of this that Tinashe did, and she puts it on her eyelids. And I'm like, oh, word. And then I take Det my er et bronzer. godt tips. Hvis dere vil ha en helhet i hele ansiktet, ta blush, øyepartiet, om det så er litt under øyet, på kinnene, ta det på haken. Hun tok det på leppene, jeg vet ikke hvorfor hun gjorde det, men ok. Very watery, like a very liquidy blush. Oh. And I would take it, the tiniest bit, and I just pat it on my nose. And then right on top, you can also, what's great is you can put liquid blush on top of powder. I do my brows. Damn. Like a little spot. Jeg tror faktisk ikke jeg har sett så mye blush på en person i hele mitt liv. And glue brush. Jeg elsker det. I start shaking it. I just flick that out. It's kind of like eyeliner to me. Hun har Very fine. utrolig mye I use brysår, cream men hun tegner det som om hun with ikke har this, det. it just looks more natural. I would Queen. use my less finer brush, but Ser du det? this one just really creates like Oh. a fake hair moment. I'm trying to do it fast for you guys, but this takes me an hour and a half maybe sometimes. Because I enjoy doing it. If I have time, I will take my time. And Me. I'm also measuring where the Litt ends bedre enn å holde da. drop down and Jeg brukte 4 timer i dag. I want that to be generally straight. Then this is my favorite part. Oh. I take my powder, and I shake it up, and then I put the powder over my brows. Hun I baker bryr swear deg. by this because I see girls with their brows and they'll do it and it'll be shiny and light will be reflecting off of their brows. It like deletes their brows. When you Yeah. mattify them, it just looks more real. You get the color to come out. There is a brow there. Then I Til vanlig så er ikke det et steg man er nødt til å gjøre. Men Doja er jo som regel på kamera, innspillinger med masse blitz og lys, så det er noe hun sikkert legger merke til ofte. Men for vanlige mennesker så er det ikke nødvendig å bake brødene deres. Jeg har gjort det i dag, men nå har jeg også lyskastere på meg, så... take my brush. Ja, hvis dere har fet hud, så er det også et godt tips. Selv til hverdag. Kind of beat my Hvorfor ser mascara. brynene så bra ut, selv om hun har så buskete bryn? I always What? appreciated like Harajuku culture. They do this in Japan. They bring the blush up and they do it over the nose and they kind of put it in the center. And I always kind of wanted that cartoon Hun har blush look. helt ned på eplekinnet hennes. Jeg skjønner ikke hva hun mente i stad. So Hun har this det is Cover her. FX. It's like a cream highlight. I just put En a little flytende bit highlight. Krem-highlight er sånn put it on klisterdritt. Dette er here, and it dries vannete so dritt. fast. Really fast. Man skal være ganske forsiktig å påføre flytende produkter oppå pudder. The powder blush, just Hun presser inn med fingeren. Det er nok den beste metoden å gjøre det. A little bit more. I kind of work it upward. And I focus on the part that I want it to highlight, and it should kind of look like that, a little bit of a glow. So I take a cotton pad, and I put any makeup remover on it. Oh, a little splash, splash. Just go over the inside of my lips. I try not to go too much on the outside because I put blush there to sort of blend that. Jeg kommer ikke over disse bryna. De er så buskete egentlig. Men hun tegnet dem virkelig på som om hun ikke har noe brynsår i det hele tatt. Jeg er fascinert. Altså, dere kan si at linjen hun tegnet er liksom i midten av de naturlige brynene hennes. Og så ser det ikke så inn ut heller. It looks a little bit because my lips are very red. I take this Så da flat, pigmentert lepper. dense Jeg brush også. and I blend that back in. I highlight my Cupid's bow as well. So I just put a little bit. I do a little bit there and I really try to blend that because that can look crazy sometimes. You can bring the blush onto the top lip and just work that
upward. Jeg skulle gjerne hatt en begrunnelse for hvorfor du gjør det. And it Jeg er can make fascinert. you look like you had a popsicle or something. Oh. I do have a half done liner right now. Okay. This is the scary part. This is where everybody starts sweating. But I basically take this to make sure it's nice and wet. Eyeliner. Just kind of create Oh. an angle first. Oi, det var en hard I eyeliner. like to create like a Ser du hvordan triangle. tuppen nesten ikke beveger seg? Suspended. Jeg vil vite hvilken eyeliner det er. Oh. Dette her har han gjort før. Det kan man se. And this just Yes. works best with my eyeshadow. Jeg lever. And make sure that everything is Oh my gosh. even. Dette her er kanskje den beste kjendis-eyelineren jeg har sett. Oh, period, I babe. love a blushy red look. I just take my blush. It just makes you look cold. And I don't know what's so sexy about being freezing cold, but I like to look like I'm freezing cold. Okay, so I have a lash line, and it goes by Icy Wifey Cosmetics. Unnskyld It's meg? like a spaced Hvorfor out visste jeg ikke at hun hadde et doll, eget like vippemerke? a smaller eye. So I take this. I could lose like one of those spaces, so De var ikke skinnende heller. that should be okay. Then I Ok, measure. Doja. I can maybe lose like one more. Get your glue. Et Fan it sånt out. vippelim. Let it dry. Give it a moment. Så hun vet hva hun driver Now med. I just place it. Some people Ja, use. den sitter fantastisk på. Ser du dette? Oh my gosh, se nå. Yes! Hun burde kunne sende på vipper hvis hun So then har I take et this and I vippemerke. think bottle them. It's way too small. Freck. Okay, these are called freck. Also So I take falske this and trender. shake it up. Make sure it gets on the brush. And I dot, and I love this stuff because Oh my goodness! Hvis du skal ta falske fregner, pick it up. så er det jo samme om du hadde litt tekstur på huden. And it's Det er so virkelig det easy. ultimate tipset hvis du har tekstur og du har lyst til å skjule det. Bare lag falske fregner. Der kan du se at hun tok det i partiet hun hadde litt sånn tekstur. Boom, boom. So this is Icy Wifey Cosmetics Chromes. This is just a loose eyeshadow. løse skygger også. This. Ikke bare vipper tydeligvis. Goes on like this. Hun tar det på til It slutt. kind of reflects a blue, but then also like a deep pink. Press that down. Oh. Og det It's like a fester seg faktisk peacocky på sort of moment. It's like øyelokkene very hennes, loose uten noe and til. loose and very- So for a lip, I can do like an ombre. So I take this sort of deep. Hun er virkelig glow, inspirert av Tumblr, back in the day, sminke. and it should look like that, like you're not really wearing it. So then next, I'm doing my hair. Ignore my hairline. We're gonna cover that. I know there's Jeg probably elsker den glue hårfargen på henne. everywhere. Hun ser så bra ut. This right now. My hair is 40 inches right now. Hun nevnte at øyenskyggen hennes skiftet rosa og blå. Men for meg så ser den egentlig bare lilla ut. Jeg liker det. So I start with the front bangs. Boom. Boom. Make swing. Make swing. That's it. That's pretty much the Doja Cat look. We did a little peacock moment on the eye and a little mermaid moment on the hair. Hun ser så And bra ut, if you gjør hun guys ikke? enjoyed, thank you both. Beige. Dette her elsker jeg. Wow! Hun ser faktisk... Det ser ut som at hun har fått det profesjonelt til å sminke henne. Gjør det ikke? Moment on the eye. Jeg ville sagt det. Eneste jeg kanskje hadde endret er nok leppene. Ettersom øynene hennes er såpass, så ser leppene ganske stusslige ut i forhold. Men det som er at leppene matcher hårfargen. Så jeg hater det ikke. Thank you both. Dette her må være den aller beste jeg har reagert til. I hvert fall hittil. Jeg tror at Kylie, det var ganske bra. Kim var ok. Isabel Rad, ja, det var jo egentlig ikke så ille heller. Og Sofie var ok. Men denne her var mer enn ok. Denne her var liksom, har du hatt en sminkør til å sminke deg? Tenk at jeg har ventet 7 måneder på å reagere til denne. Eller bare se den. Wow. Det var i hvert fall meg. Reagere til Doja Cats e-girl beauty makeup rutine. Gjerne kommenter under hvem eller hva dere vet skal reagere til neste gang. Så fikser det, vet du. Og hvis dere likte denne videoen, gjerne gi den tommel opp og abonner på min kanal. Jeg poster hver eneste uke. Og det har jeg gjort i over 3 år. Så bare klikk den abonner-knappen og bli en del av Tim Town. Her er det gøy hver eneste uke, som sagt. Og hvis dere vil, så kan dere følge meg på Instagram @tim.christian eller Snapchat @tim_christian.
Ha det! Og forhåpentligvis så ser jeg akkurat deg i min neste video. Love you!